Velkommen. Vi skal nå se på et eksempel der vi kaster to terninger. En rød og en blå terning. Så skal vi se hva er sannsynligheten for å få en hendelse. Vi har en sannsynlighetsmodell. Det er en tabell med en blå kolonne. Det tilsvarer da den blå terningen med tallene 1-6. Og så har vi en rød rad med tallene 1-6 som tilsvarer resultatet på den røde terningen. Inni tabellen her så har vi satt opp hva summen av terningen er. Så hvis vi ser, hvis den blå terningen ender opp på terningkast 1, og den røde terningen ender opp på terningkast 2, så er summen lik 2. Tilsvarende, hvis den blå terningen ender på terningkast 3, og den røde på terningkast 2, så er summen av terningene lik 5. Så inni alle disse rutene her så står altså summen av terningene. Det er 36 mulige utfall, fordi den røde terningen, den har et utfallsrom på 6 muligheter, og det har også den blå terningen. Her er det 6 muligheter. Men det er 6 ganger 6 mulige kombinasjoner av disse to terningene her sånn. Så det er totalt 36 forskjellige utfall når man kaster to terninger. Så utfallsrommet er på 36. Så M, som vi husker fra formelen, antall mulige utfall, det er 36. Det brukte vi da i den formelen hvor vi skulle regne sannsynligheten for en hendelse. Det var antall gunstige utfall delt på antall mulige utfall. La oss nå definere oss en hendelse. La oss si at vi ønsker å vite sannsynligheten. Kan vi da definere en hendelse? Sannsynligheten for summen av terningene lik 8. Sum lik 8. Så når vi kaster to terninger, hva er sannsynligheten for at summen av de skal være 8? Ja, da må vi se hva er våre gunstige utfall. Og da er det merket med gult her. Her ser vi hvis den blå terningen ender på 6, og den røde terningen ender på 2, så er summen av de 8. Tilsvarende, hvis den blå terningen ender på 5, og den røde terningen på 3, så er også summen av de lik 8. Og slik ser vi at vi totalt har 1, 2, 3, 4, 5 gunstige utfall for oss. Så det er ingen andre kombinasjoner av de 36 utfallene som gir sum lik 8. Så for oss så er det 5 utfall som er gunstige. Og da er formelen ganske grei å sette opp. Sannsynligheten for hendelsen A, den er antall gunstige utfall delt på antall mulige utfall. Og det er da 5 delt på 36. Ja, vi lar den brøken stå og sier at det er sluttsvaret. La oss ta et kort lite eksempel til. La oss definere hendelsen B. Og her sier vi at summen av terningene skal være 12. Og da kan vi gå inn i modellen vår her, og så ser vi at for å få summen av terningen til å bli 12, så må både den blå terningen og den røde terningen være terningkast 6. Det er kun når begge terningene har verdien 6 som summen blir 12. Og det er ingen andre muligheter for å få sum lik 12 enn denne ene. Så da var det
A, hendelse A, og dette er hendelse B. I vår hendelse B så har vi fortsatt 36 mulige utfall, men det er kun ett utfall som er gunstig for oss. Og da blir formelen sannsynligheten for hendelsen B er lik antall gunstig utfall delt på antall mulige utfall. Ett gunstig delt på 36 mulige utfall. Og slik bruker man formelen for gunstige delt på mulige, altså i sannsynligheten for en hendelse i en uniform sannsynlighetsmodell.